Så vi fortsetter med negativt tall, men nå er det ganging og deling med negativt og positivt tall. Dette har litt uvanlig, for meg i hvert fall, fordi vanligvis jeg forklarer ting før jeg viser regelen. Men når det gjelder ganging og deling med blandinger av negativt og positivt tall, så vil jeg gjerne bare vise regelen først. Og her er det stort. Hvis vi leser den første del, det at når tegnene det samme, så enten at begge tegn positivt eller negativt, så svaret positivt. Og når tegnene ikke det samme, når det en blanding av positivt og negativt tegn, enten første eller andre, det har ikke noe betydning. Og det gjelder både ganging og deling. Svaret negativt. Og that's it. Det ikke noe mer enn det. Det kan være noen små vri på den. Vi kan takle det litt senere, men det de to ting. At hvis du husker det, så kan du løse sånne problemer uten å bomme på hvilken tegn det skal være. Så nå går vi videre, og vi kan gjøre noen eksempler, men de reglene skal vi ta med. Så vi kan takle noen eksempler, og vi, som jeg lovet, vi har tatt med de reglene, så at de sitter her for å minne oss om hva vi skal. Se på de første to. De jo eksempler hvor tegnen det samme. Den første det vi vant til fra gangertabell. 9 ganger 7, 63. Ikke noe problem. Og se, hvis begge den 9 og den 7 tall negativt, vi ganger dem sammen, så svaret også positivt. Så det gjelder den første del av regelen. Og her har vi et par eksempler til som de marker i slekt med de første to. Vi har brukt de samme tallene, men nå det deling. Så 63, den første her, 63 delt med 7 fra gangertabell 9, fordi 9 ganger 7 63. Og hvis 63 også negativt i det neste eksempel, og vi deler den med en negativ 7, så svaret også 9. Så det gjelder den første del av regelen opp her, at hvis tegnene det samme, så svaret positivt. Og her vi to til eksempler som også i slekt med de vi har akkurat tatt. Men nå tegnene blandet, så vi har positivt og negativt som ganget sammen. Og du merker at da svaret negativt. Enten at den første, eller at det den andre som negativt. Det negativt svar uansett rekkefølge. Og hvis vi ser på de her som deling, også i slekt med de opp her, det at det samme. At hvis en av de positivt og en negativt, uavhengig av rekkefølge, så svaret negativt. Og alle de svarene også fra gangertabell. Så ikke noe problem her, så lenge du husker de to ting opp her. Tingen at av og til folk blir litt forvirret så snart det kommer noen bokstaver, eller ting ser litt annerledes ut enn sånn enkelte eksempler som vi hadde rett for dette her.
Men jeg skal gå litt kjapt gjennom det. Men mark at det er samme regel hele veien. At hvis det er det samme, så er det positivt. Hvis det er ikke det samme, så er det negativt. Og da må vi bare huske på de reglene vi burde allerede kunne. Hvis du sliter litt med sånne oppgaver, du burde øve litt på det. Fordi hvis du kan de, hadde de ikke hatt noe forskjellig tegn foran, negativt eller positivt. Så hvis du kan det, så er det ikke noe problem å gjøre det når vi begynner å ha blandet tegn. Så lenge vi tar med de reglene. Så vi ser på dem litt kjapt. X, positiv x ganger minus 2 blir minus 2x. Hadde det vært x ganger 2, så skulle det vært 2x. Minus 2x ganger 3, vi har blandet tegn igjen, en negativt og en positivt. Da er svaret negativt. Det blir minus 6x. 2 ganger 3 er 6, og så er det ganger x. Minus 2x ganger minus 3. Nå er begge tegn negativt. Da er svaret positivt. 6x. Begge tegn er det samme. Det skulle vært det samme hvis det hadde bare vært 2x ganger 3. Så det skulle enda vært 6x. X ganger x. X opphøyd igjen. Minus x ganger minus x. Minus ganger minus er positivt. Det er også x opphøyd igjen. Men her er det blandet. Vi har en minus og en positivt. Negativt og positivt. Da er svaret negativt x opphøyd igjen. Og en liten ting jeg husker her er, la oss bare si for eksempel at x er likt 5. Da er det at vi må tenke som at den femmer ligger innenfor parenteser her. Så det blir ikke minus 5 ganger minus 5 hvis x er 5. Men det blir 5 ganger 5 er 25, men det er negativ 25. Så bare en liten ting å tenke rundt der. Og til slutt er det noen eksempler med deling. Og nå er det deling med både samme tegn og forskjellige tegn. Så den første, begge to er positivt. Så vi tar det veldig vanlig. 10x delt med 2. 10 delt med 2 er 5. Så det er 5x. 10x delt med negativ 2. Det er også 5x, men nå, siden vi har både positivt og negativt, så blir svaret negativt. Så det blir minus 5x. Du kan tenke over det at når jeg deler, så skal jeg kunne, hvis jeg ganger svaret her med det, så skal jeg få det som svar. Og hvis jeg gjør det, minus 5x ganger minus 2, så det er 2 minus, så får jeg positivt 10x. Minus 10x, dette med minus 2, nå er begge tegnene samme, begge to er negativ, da er svaret 5x. Og 5x ganger minus 2 er minus 10x. X delt med x er 1. Alt delt med seg selv er 1. Har vi en til med en ting som er delt med seg selv? Det er også 1. Til og med at begge to er negativt, vi vet det på grunn av denne regel der. Og til slutt, minus x delt med x. Vi har både negativt og positivt. Svaret må være negativt, da er det minus 1. Så det var bare noen kjapt eksempler. Jeg tror at det er en liten ting at jeg ikke hatt med, at jeg kan bare slenge inn nå. Og det er, for eksempel, hvis vi har minus 2 ganger 5 ganger minus 3. Det jeg kan gjøre er
jeg enda bruker det samme regel. Men nå har jeg tre tegn. Men tenk, det er mange måter du kan ta det. Men hvis du tenker bare den første del, minus 2 ganger 5 er minus 10. Og minus 10 ganger minus 3 er positivt 30. Så jeg bruker det samme regler, men må bare se på alle de tegnene og se hvordan det regner ut. For eksempel hvis det hadde vært minus 2 ganger minus 5 ganger 3 igjen. Så minus 2 ganger minus 5, positiv 10 ganger 3, 30 igjen. Og en liten til. Minus 2 ganger minus 5 ganger 3 ganger 2. Ja, mange måter jeg kan takle det, men dette er bare ganger. Minus 2 ganger 5, positiv 10, 3 ganger 2, positiv 6. 10 ganger 6, positiv 60. Ok, så du skjønner at det samme regler gjelder, så jeg skal bare slenge den igjen. Ikke bli forvirret hvis det er flere enn bare to ting. Du kan enda finne ut hva svaret er. Og bare en til visning av dette. De er de reglene du må huske når det gjelder ganging og deling med både negativt og positivt tall. Så husk på dette.